Nå har Alex gått i barnehagen i over to uker. Klokka er kvart over fire, og han er ute og leker sammen med Jens og noen andre barn. I dag kommer Dina og henter Alex. Jens har vært hjemme hos Alex, og han har møtt Dina der. Han ser henne og roper til Alex. Dina kommer og henter deg. Alex løper mot henne, kaster seg i armene hennes og gir henne en stor klem. Dina blir flau og rødmer. Hei, Alex! Har du hatt det bra i dag? Ja, jeg spiller fotball med Jens. Vil du være med og spille? Du kan være keeper. Nei, barnehagen stenger snart. Vi må gå hjem og lage pannekaker. Pannekaker! Jippi! Alex gir Dina enda en klem, og hun rødmer igjen. Ei dame kommer bort til dem. Hei! Jeg heter Eli. Er du storesøstera til Alex? Ja. Mamma og pappa kan ikke komme i dag. Ja, jeg har fått beskjed om det. Du er heldig, Alex. Du har ei stor og flink søster. Ja, og i dag skal vi lage pannekaker sammen. Alex tar Dina i hånda, og de begynner å gå. Hva har du gjort i barnehagen i dag, lillebror? Mange forskjellige ting! Jeg har syklet og lekt ute sammen med Jens. Og jeg har tegnet og malt litt. Og så har barnehagen gått på tur til biblioteket. Har dere vært på biblioteket? Du er heldig. Jeg har hatt en kjempekjedelig dag på skolen. Jeg har lånt ei bok om gubben og katten. Den er ikke kjedelig. Vi kan lese den sammen etterpå. Kan vi det? Ja, når vi har spist, kanskje. Men først må vi lage pannekaker. Nam, det gleder jeg meg til.